Hei, velkommen til kurs og terapi med Stefan Lundberg. Vi prater om 10 ting til en bedre hverdag. Vi har kommet ganske langt ut i de her filmene, og som du sikkert har merkt, så er det en del på en måte, hvis du faktisk skal implementere det her og bruke det her i livet ditt, så er det en del kjedelige rutiner som skal til for at du skal klare det, for at du skal få det til. Så dagens film handler om hvor viktig det er med kjedelige rutiner. For det er en del av, terapien at du må faktisk kunne stå i det her. Du må kunne jobbe deg gjennom de her kjedelige på en måte, oppgavene med å sette av bedre tid til ting. Du må skru av mobiltelefonen din. Du må gjøre en del oppgaver. Du må ha fokus på en utviklingskurve. Du må sette et mål eller delmål. Du må være bevisst din framgang og prate om det. Du må bruke ganske mye tid på å tenke og skrive og jobbe deg gjennom der. Så det er litt om hvor viktig det er med de her kjedelige rutinene. Og det kommer et par filmer til med rutiner som skal gjøres og som skal jobbes med. Og jeg håper at du faktisk tar, altså når du ser den filmen nå, så kanskje du tenker, ja, rutiner, hva er det vi har snakket om nå da? Men vet du hva? Ta det og se litt filmerne, se filmer på nytt. For i hver eneste film som jeg har spilt inn til deg nå, så er det nye rutiner du kan tilføye i livet ditt. Nye ting som du må øve inn, som du faktisk må jobbe inn i livet ditt for at det skal fungere. Og faktisk være ganske streng med deg selv. For det er jo sånn at hvis jeg sier til deg en film at ja, vet du hva? Nå skal du stenge av mobiltelefonen hver eneste dag mellom 4 og 8. Ja, ble det gjort hver eneste dag mellom 4 og 8? Nei, det trengs litt energi, det trengs litt handlekraft for at dette skal skje. Og det er rutiner som må til for at dette skal komme inn i livet ditt og være naturlig. Og det å være aktiv, sosialt aktiv for eksempel. Du må ha en rutine på det, du må ta kontakt med noen, du må vite at hver uke eller hver dag et eller annet, så skal du gjøre det her for at du skal få det bedre. Så fortsett med dine kjedelige rutiner og jobb din, se filmerne på nytt. Og hvis du ikke har merkt at det er det kjedelige rutiner, så skriv ned for hver film. Hva er det for kjedelige rutiner i denne filmen her? Og hva er det jeg skal faktisk jobbe med? Så skriv litt under her hva for kjedelige rutiner du jobber med akkurat nå, og hva det gjør for utviklingen. For de kjedelige rutinerne, de skal handle om din utvikling. Du skal bli et bedre menneske, du skal bli frisk, eller du skal få mer frihet, eller du skal bli flinkere til det du driver med. Tusen takk for at du har sett filmen i dag. Vi ses plutselig igjen. Ha det bra.